Hvor er jeg nå? Jo. Volvoen, kajaken. Hvilken sjø har jeg bak her? Dette er to sjøer. Så går en liten elv imellom. Så dette her er Søndre Slemsjøen, og så er en liten elv imellom, som renner da mot her. Og da har du Nordre Slemsjøen i Osen, Innlandet, nærheten av Rena, Åmål kommune. Så da skal vi prøve å padle litt rundt vika her borte, og så får vi en fin, liten elv. Så jeg har med fluestanga i tilfelle. Se, nå kommer sola også. Bli med, så skal vi se hvordan dette ser ut. Første gang. Sånn, da var vi klare. Jeg har på meg sprutetrekk. Jeg skal ikke bli våt oppi. Og så har vi et lasterom bak her. Så har vi litt klær og litt mat og drikke. Blåst litt, men det er varmt. Nå er inngangen til den lille elvemunningen som renner ut i Søndre Slemsjøen. Så nå skal vi nordover og padle oppover her. Det renner ikke så veldig kraftig, så det går fint å padle opp, så blir det fin tur ned igjen. Dette blir veldig spennende. Jeg gleder meg. Jeg kom rundt hjørnet her nå i stad, og to meter fra kajakken, så smalt en bever med halen sin. Så jeg skvatt, og den skvatt. Der kommer jeg til bru. Det var her jeg var i går for å prøve å fiske litt oppover. Det begynte å bli litt tøft å padle videre oppover nå, så jeg dro en liten vik. For å raste litt, når man er sånn ute i kajakken på sånn tur. Du ser det er litt sånn utrygt. Så jeg tenker jeg skal komme meg litt hjemover snart. Vi har med regntøy. Jeg padlet i 4 kilometer over Søre Slemsjøen oppover. Og som du ser på det kartet jeg legger ut her nå. Så har jeg ikke kommet langt. Men det er litt ganske tøft å klare å padle videre oppover. Det begynte å bli ganske stri. Ikke stri og stri, men i hvert fall jeg må jobbe på. Så jeg prøver litt til. For det hadde vært spennende å se om jeg hadde klart å padle helt opp. Spørsmålet om jeg rekker å padle opp helt opp i dag. Jeg vet ikke hvor langt det er engang. Jeg har ikke målt. Man får ikke tatt feil. Det enten kommer ut igjen, eller så gjør du ikke. Så vi prøver for å se. Alternativet er jo å gå ut og så ta... Så der, ja. Og noe sånn. Da blir det en liten annen, tenker jeg. Å ta ut kajaken, jeg har en reim og så går langs kanten. Jeg tror ikke jeg gidder det i dag. Men det går jo an for å komme forbi de småstrykka. Cirka halvveis, tenker jeg, sånn ut fra Google-kartet som du ser. Den renner sånn pent, den er veldig fin. Den bare padler opp hele tiden, så du får ikke noe gratis. Her tror jeg min tur stopper. Det var tøft å komme dit. Jeg har vært ute såpass lenge. Så det er jo nedover. Jeg prøvde å komme oppover her. Det var drittøft. Jeg måtte skli tilbake. Dette er det vi kaller rekreasjon. Så er det moro å lage litt film, og så kan man dele med dere der ute. Nå fikk vi beveren på film på vei ned den. Jeg så et vak også, så jeg trengte å fiske, så derfor var fluestanga i hånda mi i tillegg.
dagens evaluering etter fantastisk tur. 9 kilometer, 4 timer ute, litt pauser. Neste gang så satser jeg på å starte på Nordre Klemsjøen og padle igjennom. Jeg er ganske sikker på at det går. Dette har vært bevesafari. Noen plask, men det at beveren har vært 2 meter unna kajaken og svømt ved siden av kajaken min i 10 meter nedover, har vært bare utrolig å oppleve.